Vi har nettopp fått høre at Karl XII på vei for å ta over Fredriksten festning. Han har samlet sammen sin største hær, og vi tror han kommer til å komme denne veien. Inn Finnsvika, nordover til Id. Hvis dette skjer, kommer til å ta over hele Norge. Ok, karer, vi nødt til å få hæren til å finne kula og ladevåpne. Bergland, du stikker ut og gir beskjed før vi blir angrepet. Mottatt! Karl XII er på vei mot Fredriksten festning. Dere må finne kula, lade våpne og beskytte Fredriksten. Målet er å skyte Karl XII så fort som mulig. Dere har 60 minutter på dere, og dere starter nå!